22.30, Louis O'Neill vil løse ekvasjonen x opphøyd til 2 pluss x minus 2 er like med 0 med løsningsformen. Louis, eksakt når koeffisient pi er 0. Nille, vi har et x, pi er 1. Hvem har rett? Jeg håper at ni behøver ikke tenke. Nille skal det være. Derfor at 1 multiplisert med x er x. Og 0 multiplisert med x er 0. Okay. Så vi skulle løse den, så har vi p som er 0, og sen q som er negativ 2. Så har vi x er like med negativ. Nei, tenk på det at jeg gikk med den fellen. P som er 1. Ok. Ai. Jeg visste, man vet aldri hva man tenker iblant. En halv da, opphøyd til 2. Subtraherer man. Hva blir denne da? Q er negativ 2. Kan ikke låte bli å skratte av meg selv. Ok, negativ 1,5. Adderer man og subtraherer man. Ruten ur. En fjerdedel. Adderer man 2. Om jeg forlenger den med 4. Det var 4. Det var inte så fint den där. Okej. 4. Så får jag är lika med negativ en halv. Adderar med och subtraherar med. 8 plus 1 är 9 fjärdedelar nu då. Och hoppas att ni ser fortfarande. Negativ en halv. Adderar med och subtraherar med 3 halv. Så att x av 1 är negativ 1 plus 3 är 2 halv, det blir 1. X av 2 är negativ och negativ 1 subtraherar med negativ 3 är negativ 4 halvor, så att negativ 2.